Hei! I dag er verdensdagen for selvmordsforebygging. Jeg tror vi som samfunn kan gjøre så mye, mye mer. Som politikere har vi et ansvar for å gi enkeltmennesker verktøy til å klare seg gjennom livet. Men også verktøy til å forstå når du skal oppsøke hjelp. Fordi vi alle trenger hjelp på et eller annet tidspunkt. Så vår jobb som politikere er å ha et tilbud, men også gjennom hele livet gi mennesker verktøy til å klare seg. Men enda viktigere er også hva vi gjør som enkeltmennesker, fordi som enkeltmennesker har vi muligheten til å se menneskene rundt oss. Altid. Og spørsmålet er vi gode nok venner? Ser vi vennene våre? Og ser vi også de som kanskje ikke er en venn enda, men som vi bør stille opp for? Så min oppfordring i dag er å se noen, å snakke med noen som man kanskje ikke alltid har turt eller giddet å snakke med enda. For alle fortjener å få den lille oppmerksomheten.